Stavanger, the most beautiful city in Norway. Ja, det er fremdeles ganske grått og trist i Stavanger. Men hvis vi er heldige, så kommer det to dager nå, i dag og i morgen, uten regnvær. I hvert fall uten alt for mye regnvær. Men på mandag, da kommer regnet tilbake. Så det blir jo bare eventuelt to dager med grått oppholdsvær. Stavanger fra Skien er noe mye, mye bedre enn det. Ha en riktig god lørdag. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap. Hedenskap, folk ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Hedenskap, folk ut. If you don't have any art, you're pretty much lost. Hedenskap folk død uten oppveksten. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade. Sleng ikke gulrot.